President, det flere grunner til at Høyre fremmer dette forslaget i Stortinget. Som mange har registrert, så har Fiskeribladet Fiskaren de siste månedene hatt en rekke oppslag der man stiller spørsmål om rettssikkerheten til de her næringsutøverne ivaretatt. Reportasjene har rettet seg mot alt fra mistanke om overfiske til krav om nytt elektronisk rapporteringssystem, eller det som kan synes som urimelige krav til nøyaktig fangstestimat. Det er eksempler på at aktører er bøtelagt for overtredelse av regelverk for ressursrapportering. Både i tiltale og dom klargjøres det at dette ikke har skjedd i vinnings hensikt, men må ses på som arbeidsuhell. Allikevel blir ikke det vekttatt eller tatt hensyn til i straffeutmålingen. Det er flere eksempler på at innblanding av torsk i mengde som av de fleste oppfattes som bagatellmessig, målt mot den totale fangsten, og her i alle fall satt opp mot at fiskerne bare kan estimere mengde til sjøs, blir straffet med inndragning av fangstverdier i en størrelse som for alle virker veldig urimelig. President, vi har fått forelagt intervju med fiskere som uttrykker stor fortvilelse over det de mener er blitt en vanskeligere og vanskeligere arbeidsdag. Så til det forutsigbare angrepet posisjonen vil komme med på vårt forslag. Det er ikke Høyres mening med forslaget å legalisere kriminalitet. Og vi har merket oss at statsråden i dagens Aftenposten og Dagens Næringsliv varsler at det nå skal poengteres at juks og svindel med fiskerettigheter er intet annet enn økonomisk kriminalitet og skal slås hardt ned på. I Høyre har statsråden full støtte i dette arbeidet. Derfor mener vi at det er viktig å ta de problemene vi beskriver i vårt forslag på alvor. Det er utopi å tro at man kan få respekt for ressurskontroll og lovverk hvis ikke kontrollapparatet og håndhevelsen av lovverket har legitimitet blant aktørene i næringen. Det er nok også langs disse linjene jeg oppfatter statsråden sitt utspill i media i dag. En klargjøring av at svindel og juks er økonomisk kriminalitet. Dette er viktig for alle aktørene i næringen, og ser man bort fra det, så skaper man en fordel for de kriminelle, næringen eller Norge ikke kan være bekjent av. Hvis man løfter blikket og forsøker å se dette i et litt større perspektiv, er det etter Høyres mening også sånn at rettssikkerheten er en faktor som må på plass om Norge skal lykkes i sin ambisjon om å påvirke EUs fiskeripolitikk. Vi kan gjerne vise til gode bestandsmål, vi kan vise til økologisk bærekraft, og vi kan vise til den fantastiske norske forvaltningsmodellen. Men hvis norsk praksis sett fra EUs fiskere blir oppfattet å være i strid med etablerte rettsprinsipper, så tror jeg EUs politikere får problemer med å endre fiskeripolitikken. Og det foreligger ingen uenighet i Norge om at behovet for endring i EU er stort. Det er altså slik at statsråden i sitt svar til komiteen berører fragmenter av denne problemstillingen, men ikke er villig til å følge Høyres forslag om en helhetlig gjennomgang. I prinsippet handler dette om å se sammenheng mellom overtredelsens alvorlighetsgrad og størrelsen på sanksjonene. Det handler om å ha fiskernes hverdag i bakhodet når man utformer regelverk for ressurskontroll. Det handler om å ha så mye kunnskap om arbeidet ombord at man fra myndighetenes side evner å forvalte lovverket uten å drive bondefangeri. På flere felt beskriver statsråden problemstillinger Høyre advarte mot da man debatterte den nye havressursloven i 2008. Det bør man kunne se på nå. Eksempler fra departementet der man relaterer problemer tilbake til ny straffelov av mai 2005, viser også med all tydelighet at her trengs det en grundig gjennomgang, og ikke en fragmentert brannslukking.